Fula Ekstra presenteres av Titan Venture AS. Tre dager før avspark til klassikeren mot Rosenborg på Åråsen, så har vi en av tidenes best besøkte treninger på Åråsen. Fredrik Johansen er pedagogisk leder i Risløka barnehage, og har vel deler av skylda for dette, for å si det sånn, Fredrik? Ja, jeg må nok ta på meg litt av skylda for de unga som er her i dag, ja. Sånn er det. Fortell, i fjor så var det ca. 200 før Vålerenga-kampen på Vigernesjordet. Nå er det vel rundt 400 barn her. Fortell, hvem er til stede? Her har vi barn fra hele bybildet av Lillestrøm. Så det er barn fra Vigernes skole, det er barn fra Kjeller skole, det er barn fra samtlige barnehager som ligger i området fra Kjeller og ned til Furuskauen. Så her er det bra med trøkk, altså. Her er det bra med unge. Og så ser vi at dere har forberedt dere greit også. Alle har selvfølgelig på seg LSK-farger, og så er det noen gullikmasker her, og i det hele tatt, det har vært mye arbeid i forkant. Det har vært en full uke med arbeid, så her har det blitt lagt ned god jobb, altså, og veldig mye øving på sang. Imponerende nivå på kunnskapen til de små barna her. Dette må være rekruttering av fremtidige fans på høyt nivå. Det er, jeg tror vi er det eneste i Norge som har den rekrutteringen her. Her er vi unike, altså. Hvordan har det vært å organisere dette her? Det er kjempegøy, og det er positivitet hele veien. Jeg har ikke møtt noe negativt fra noen foreløpig på det arrangementet her, så det er enkelt og veldig gøy. Nå skal du også da være med på hele treningen. Det blir litt sanger. Hva mer skjer? Vi skal ha litt sånn fanzone bak tribunen etterpå, og da får vi jo besøk av helten til alle de som er her. Og det er jo Gullik, så det blir veldig spennende. Og så er det en veldig viktig kamp på søndag da, mot Rosenborg. Det er bare å se på tabellen, så skjønner alle betydningen av den her. Men jeg vet at du har en god statistikk når du har med deg kidsa på trening. Vi har foreløpig ikke tapt når jeg har hatt med unger på trening, så vi skal ikke bryte den nå. Og nå kan du vise oss hvordan drar du i gang gjengen. Skal vi få et lite kamprop? Det skal vi få til. Med en sånn herlig kulisse så måtte selvfølgelig Fula Ekstra-sendinga før søndagens kamp mot Rosenborg flyttes ut fra glassburet og ned på indre bane, Ivar. Hva syns du om oppmøtet? Ja, det er helt herlig. Jeg trodde faktisk at sportsklubben har startet en ny politikk. Nå venter man til man er 14-15 år for å plukke ut talenter. Nå starter man i treårsalderen, så det likte jeg. Så dette er akademiet nå fra i morgen. Ja. Og så er det bra rekruttering av fremtidige fans. Ja, ikke sant? Og det beste av alt er at man tar og katalogiserer og kartlegger. Har de teknikk, har de hurtighet, så følger vi de fra barnehagen. Det var mye folk på treningene i gamle dager, også Ivar, men dette her må vel være bortimot som publikumsrekord på trening, vel? Nei, jeg vil jo si når vi var på det mest populære, når vi hang ut draktene til tørk etter en kamp, så kom det 1100. Det var såpass, ja. Kjempeviktig kamp på søndagen, Ivar Hoff. Det er bare å ta en titt på tabellen, så skjønner vi viktigheten av den. Hvordan har du det ved inngangen til klassikeren mot Rosenborg? Altså, jeg ber av hele mitt hjerte at vi må holde oss i divisjonen, la det være sagt, og det er viktigere enn cupen. Vi er veldig nær en cupfinale også, men det er serien som teller det å være der oppe. Nå møter vi, det er vel de to lagene som har vært lengst oppe i den moderne toppserien gjennom tidene. Vi er vel i vår 50. sesong, vært nede en gang, og jeg ser på det som kanskje den største klassikeren, ser bort ifra Vålerenga som er i lavere divisjoner, men den største klassikeren nå i Tippeligaen, selv om vi har slitt i en del kamper. Men jeg glemmer ikke kampen for et år siden, da vant vi 3-0 her. Så må vi nå få begynne å ta skikkelig med poeng på hjemmebane i de kamper som er igjen. Klarer vi det, og jeg tror det blir gøy nå til søndag, så klarer vi oss. Mye folk, også det nærmer seg utsolgt faktisk, selv om sesongen har vært skuffende, så viser det nå at folk møter opp for å backe laget. Jeg synes den støtten som dette laget har og som klubben har er helt utrolig. Det er ingen andre klubber i Norge som har det i motgang. Så se på de andre, da forsvinner supporterne når motgangen kommer, samme hvilken klubb du tar fram, men ikke i LSK. De er til stede her hele tiden og setter krav, og det er jeg stolt av den supporterklubben. David Nilsen, nye hovedtrener, var borte og hilse på deg før treningen her i dag. Hva synes du om at David Nilsen har overtatt hovedansvaret? Ja, det er vanskelig å si, for jeg har gått inn og sett på CV-en han som trener, og du slår ikke gjerne en okse med den CV-en. Men fyren kanskje passer inn med hans temperament og hans freskhet og utadventhet, og supporterne liker han, så vi får se noen kamper før vi slår en konklusjon på David. Men jeg ønsker han til de grader lykke til.
Hva slags LSK-lag ønsker du å se på søndag mot et Rosenborg som har kommet på vinnersporet I det siste? For det første så må nøkkelspillerne, og da tenker jeg på de som har passert 30 år, de må begynne å blomstre, for de har vært en skuffelse I år. Gabrielsen, Åsen og Lene Olsen. Og vi må få I gang Lene Olsen på topp, men jeg vil gjerne ha en ved siden av han. For Lene Olsen har det I seg, men det ligger litt langt inne nå I år. Så en 3-5-2-system vil passe utmerket, tror jeg, mot Rosenborg. Ja, og så har vi fått inn da Mokhtar Diop, 19 år gammel Ålesund-spiller som ute på matta her og trener nå en fysisk pakke som helt sikkert kan, hvis det blir han da, gi Lene litt mer rom og plass. Jeg får håpe han bedre enn spilleren som lånt inn fra Vesterås, for det holder ikke mål I Lillesund Sportsklubb. Men hva synes du om Diop ut fra det lille du har sett av ham? Ja, han har jo vært skadet litt I år da, og sitter litt på benken I Ålesund, så han har noe bevis han også at det god nok til å være på. Blant, altså vi har to fjerdeplasser og en sjetteplass nå I Eliteserien etter at vi rykket opp. Og skal vi være der, så må vi ha spisser som skårer mål. Og du må skåre tosifra I en sesong for at jeg kaller dem en ordentlig spiss. Og så vet vi også at Rosenborg har jo kanskje sin svakhet bakover hvis forsvarsrekka deres blir satt under press med kraft, dødballer, luftstyrke. Det vel litt der kanskje vi må prøve å ta Rosenborg også nå. Det helt rett I. Også har de en veldig usikker keeper. Og det som fordelen med Rosenborg, det kommer ikke hit og parkerer bussen på 16 meter, som Kristiansund gjør, som en del andre av de lagene som I utgangspunktet vi skal ligge foran på tabellen. De kommer hit for å spille spill, og det all ære til Rosenborg for det. Men de imponerte meg ikke mot KFM på bortebane. Jeg så og studerte den kampen. På bortebane så har ikke Rosenborg hatt noe særlig å skrive hjem om. Så jeg tror med hele mitt sinn at den kampen der, med den innsatsen som nå gutta kommer til å vise under David, så vinner vi. Men får vi ett poeng, så jeg faktisk fornøyd med det også. Uansett blir det I hvert fall viktig å bryte tapsrekka. Nå har vi tangert klubbrekorden på 6 strake tap. Det kan bli rekord alene hvis vi taper mot Rosenborg. Det orker vi ikke å tenke på engang. Det sånne drittale rekorder, det jeg helt enig med deg. Og rent statistisk så skjer ikke det. Så jeg tror det kan gå bra. Ja, det jeg veldig overbevist om. Og så har jeg en ny trener. Det klart det også en frisk pust. Men jeg kom sånn til å tenke på når jeg kjørte hit. Og det kan du finne ut av som en sånn quiz. Når det en trener sto kontrakten ut I Lillestrøm sist? Jeg har ikke noe svar, for jeg ikke gidder å lete etter det, men det stund siden, tror jeg. Ja, den, nå tok du meg litt på senga her, men da må vi vel tilbake til Erlandsen I 2004, da? Ja, det tror jeg vi må. Ja, det 20 år. Det 20 år siden, faktisk. Erlandsen gikk ut kontrakt av 24 før Østlø kom I 25, ja. Det må være det. Kan anledningen med denne klassikerkampen nå, vi har jo massevis av enorme kamper opp gjennom historien mot nettopp Rosenborg, et fullsatt Åråsen, kan det være det som skal til for å få fram de nødvendige marginene og godspillet ute på banen? Jeg vil si det så tøft at vi møter nå et av eller Norges beste lag gjennom tidene. Og vi snakker om Champions League og hva de har prestert der, og det sitter I veggene der oppe på Lerkendal. Nå kommer de på bortebane, og hvis vi klarer å følge Rosenborg til døra og kanskje slå dem, og det må vi for å bevise at vi egentlig hører hjemme I Eliteserien til neste år. Det blir I hvert fall veldig spennende. Avspark på søndag 19.15. Ivar kommer. Det gjør også I hvert fall ca. 10 000 andre. Og vi håper at også du, hvis du ikke har kjøpt billett, går inn og gjør det nå på LSK.no. Så krysser vi fingrene for at det blir en bra match. Så skal vi ha med David Nilsen når treningen her slutt og høre det siste før avspark. Da treningen slutt. Noen barn fortsatt til stede her, fortsatt David Nilsen. Hvis vi tar det først, da, 400 barn på treningen I dag. Det var morsomt. Det var helt fantastisk, med sang og klapp og rop, og det var helt nydelig. Gir det en bra energi for gruppa før søndagens kamp? Ja, det gav I alle fall meg energi, så håper jeg det gir alle energi også. Det var nydelig, flott arrangert, og ja, viser litt hvor viktig klubben for mange mennesker. Jeg hørte du sa til Ivar Hoff før treningen her om Lillestrøm at det en skikkelig fotballklubb. Viser dette her at det stor interesse, og at Lillestrøm da en ordentlig fotballklubb? Ja, ja, men alt det, det vet vi. Nå må vi få laget til å spille bedre fotball. Og det, vi har, nå får vi en stor kamp her på søndag. Gleder oss veldig til den. Men jeg jo oppe nå sammen med spillerne på, at vi skal bli bedre hele tiden. Og det, vi vet, vi har noe å gå på. Specielt defensivt har vi noe å gå på. Har sluppet inn desværre for mye mål. Og litt sånn samme tendens I forhold til, at det litt... skudt ud fra, at vi ikke helt kommer nærmest nok manden og sådan ting. Så det må vi, det jobber vi med, og der håber vi, vi får kold på det til søndag. Det at det en speciell kamp, en klassiker I norsk fotball med mye mennesker på Åråsen. Du glad for det, at det blir det I den første hjemmekampen din, og når det handler om å snu en skute som ikke har vunnet på en stund? Ja, ja, men det
alle kamper er neste sjanse for å vinne fotballkamp. Og det er det det handler om. Og det må vi bare trykke til på. Det er det det handler om. Vi er klar, vi gleder oss veldig til den kampen her, og så er vi der. Det at det blir et fullsatt Åråsen har selvfølgelig også mye å si i en sånn kamp. Det har alt å si. Ja, det har det? Ja. Det har alt å si. Det trenger vi, så vi gleder oss. Hva slags LSK håper du å se ut på matten her? Jeg håper å få se et LSK som bærer med seg den passion som vi har lagt inn i treningene nå hele uken. Vi får brakt den med ut, samtidig med at da må vi ha kvalitet på ball, fordi at Rosenborg har et veldig godt, synes jeg, press. Og når vi velger å spille, da må vi ha kvalitet på ball. Lykke til David Nilsen og laget. 7:15 på søndag er avspark. Vi håper å se deg også på Åråsen. Takk for at du var med oss denne gangen her.